Nå synes jeg du skulle tenne på den dampmaskinen, ja. Dampmaskinen, ja. Ja, ja. Der har vi dampmaskinen. Der har vi dampmaskinen. Der har vi dampmaskinen, nå skal vi se. Vi får fyr på disse her varmetablettene. Nå brenner den. Der brenner den. Setter vi den inn der. Ja. Så. Det tar litt tid for dette her går vel? Ja, det tar litt tid. Dette her, det vannbåleren. Denne vannet her skal varmes opp, ja. Og så skal det komme ut gjennom noen rør her, som går videre der til en sylind. Men de ser jo ikke hvordan det er. Nei, det er ikke noe oversiktlig det her. Det er ikke det, men jeg har en modell bak her. Du kan komme og se på den. Se på den, du. Det litt av en modell, det. Et virkelig ordentlig lokomotiv, sant? Ja, den kan vi se på bak også. Oi, oi, oi. Åja, oh, så her, ja. Ja, den kuttet av I to på langs. Så vi skal se hva som inni. Ja, du, det, så her, du skjønner, her på denne siden her, der sitter fyrbøtteren. Det han som bare har en snor på lua. Fyrbøtter. Ja. Og der jammen luka til å kaste inn køl. Du går an med lukken opp. Åpne den, heter det. Oh. Sånn, og så kaster han inn køl her, og det risten, fyrristen. Der fyrer og brenner det, altså det rist, ask og slag faller ned her. Ja. Men dette her må da være rommet for ildmørja. Og her, ja, være, disse her svarte strekene, det skal vel da bety sånne røykerør, det? Ja, du ser, det jo rør. Det rør, ja. Som vi kan se her, ja. Så det ildrør, så går ilden innover I de rørene der. Helt hit bort. Og så går den ut I skorstensrommet. Og her kan røyken komme, gå ut gjennom pipa. Mange rør, og det masse rør innover du, her også. Men det lyset her, det skal vel da forestille vannet det da? Det må være vanntanken. Vannet. Sånn rør det går inn I vannet. Akkurat. Og så får de vannet til å koke, og så damper det opp her. Så ja. Dette rommet her, det må være damprommet. Ja, der må det være damp. Dampdom, eller hva det heter. Hvor går det videre hen da? Ja, det går opp. Det her oppe, det var her sikkerhetsventilen det da? Ja, den tydeligvis blitt borte. Har du ikke passet på den? Men jeg har nok mistet den, ja. Ja, og så kunne dampen vel gå ned her da, men så kommer så den ikke lenger. Den kommer ikke lenger. Nei, men det er en virkelig fin modell, for dette jo sånn start- og stoppspake, det. Ja, visst, ja. Nå suser det sånn I den dampmaskinen din. Ja, kan vi ikke bare la den sus litt, eller? Kanskje vi skal stoppe den litt? Det her... Det der start- så kommer dampen ned der, ja. Så nå, kommer det ikke lenger. Så drar vi I spaken, så åpner vi for dampen. Nå skal vi starte... Der, åpner vi. Ja, stengt igjen. Jo, vi startet for tidlig. Jaha. Og så, nå skal det gå. Og dermed så går dampen bort. Der, nå går dampen bort til deg. Jaha. Men det da først det blir dampmaskinen, altså, hva? Kommer den bort her, og så kan den gå inn gjennom hølet der. Altså, fra vannet her, opp der, ned der, ja. Bort her. Nå. Og inn på forsiden. Må vi se på dampmaskinen. Ja, her, ja. Der var det røret. Akkurat, ja. Der kan du komme inn. Inn I sleidekassen. Nettopp. Over denne sleiden, som det heter. Nettopp. Og så ned gjennom den åpningen der. Og der, og på forsiden av stempelet. Aha. Og da skyver du på stempelet. Gjør arbeid på stempelet. Og da ser du, da går hjulet. Det riktige veien. Skyv på. Oppsann. Åh, du har forslengt den litt over. Men nå har da sleiden flyttet seg. Akkurat. Så nå kommer dampen inn der. Nettopp, ja. Og skyver på baksiden av stempelet. Akkurat. For hver gang så flytter sleiden seg. Ja. Slik at dampen kommer inn på den riktige siden. Forsiden, ja. Baksiden, forsiden, baksiden. Og så går hjulet. Så går hele lokomotivet forover. Ja, så går det forover. Men du, vet sånn at et lokomotiv, det måtte kunne gå bakover. Ja, det skulle gå bakover. Ja. Og det selvfølgelig den, det altså betjeningen her oppe, da han, der har vi lokomotivføreren, to snor. Ja, flott. Han har jo en sånn forover- og bakoverspake her, han. Den der. Jaha, får vi se på den. Dette, nå står han I foroverstilling. Ja, så bakover. Nå står han antagelig I bakoverstilling. Og ta forover og bakover noen ganger. Dette foroverstillingen. Forover, ja. Det bakoverstillingen. Så skal vi se på det her, forover. Foroverstillingen. Forover, og så bakover. Bakoverstillingen. Og så forover en gang til. Forover. Skal vi se når det var forover,
så kom dampen in här och sköv på baksidan av stämplet och där så går det framåt akkurat. Men när det var bakoverstilling ha så kommer dampen in här där och så baksidan av stämplet och så går ju det bakåt och skjuter stämplet gör det bakåt. Nu går det bakåt. Hela lokomotivet går bakåt. Nydelig modell. Ikke en fin modell. Den veldig... Men det här det jo en tre. Ja, du vet, den kan ikke gå med virkelig oppfyring, sånn som den dampmaskinen går. Brenn opp den, stakkars. Prøv den, vi setter på igjen. Men har du ikke den skikkelig... Ja, her, dette en dampmaskin som kan gå... Ja. Hva håper vi da? Den bør jo kunne gå, det suste inn I hvert fall. Ja da. Det. Hva synes dere med en gang? Ja da. Jeg tror nok den kan gå, bare den blir varm nok. Den vel ikke riktig varm nok enda. Den blitt kald nå, vet du, siden vi tok ut. Å, men nå begynner det å piple ut vanndamp på det her og der. Ja, går den snart. Kanskje vi skulle smøre den litt? Ja. Særlig på... på det viktigste instrumentet på lokomotivet, det. Smørkanna. Der går den. Der går den. Ja, der kommer det energi fra disse tablettene og fra luftoksygenet til vannet som da fordamper og blir til damp og driver dette her, og så driver det dette hjulet. Og så kunne du for eksempel bruke denne pusseskiva til å pusse sko med. Prøv. Ja, ja. Det stopper fort da, vet du, for at du vil ha den så veldig blanke og fine. Ja, så har jeg to sko. Ja, nei, du får bare pusse den ene, for nå har vi tatt ut denne her brennstoffet. Jeg pusser begge sko. Var det noe som brant inne der allikevel? Det lå igjen noe inne der. Nå det slutt. Du tror det går så fort, du, å pusse sko. Pusser ikke du sko? Nei, det tar tid. Ja. Jeg har ikke noen dampmaskin jeg til å pusse sko med hjemme. Nei, hjemme. Nei, men... Men jeg har en fin... Ordentlig jernhest. Ordentlig jernhest. Skulle du ha, vet du? Jeg har det her. Lokomotivsjernhest. Ja, det har jeg her. Ja. Se på denne, du. Det en ordentlig lokomotivhest. Det en virkelig lokomotivhest. Her en stor vannkjel, og så koker man vann her, og så driver det vanndamp frem her igjennom. Det en hest gjennom skjeker og greier. Og... Ja, da. Men dette jo det viktigste her, det disse sylindrene, stempler, som da driver dette sånn at den kan drive beina på hesten. Og så går den fremover. Så det en meget gammel modell som da ble brukt for mange, mange år siden.